Vegard, det er snart januar, og januar det betyr ny sesong av Hver gang vi møtes, som jeg elsker veldig hardt. Og nå har vi fått et eksklusivt klipp av Katzen Jammers egen Sol Halo, som synger Maria Haugaas Mittet sin superhit Hold On Be Strong. Jeg elsker den så hardt, se på deg. Me too. Love can be hard, remember that it will catch you off guard, and remember that love will tear you down and make you blue, bitter and mean, and make you harder. Why ain't anybody trying me? You might just say, ooh, I don't wanna be lonely. Ooh, I don't wanna be by myself. Ooh, don't wanna be lonely, lonely. Why ain't anybody loving me? Love can go away forever if you push it. If it ain't right, it is wrong, and you'll be crying. Why ain't anybody trying me? Oh, you might just say, ooh, I don't wanna be lonely. Ooh. Det var Sol Halo det, som sang Maria Haugaas Torings Hold On Be Strong. Det var litt av en framførelse. That was a power performance. Det var power performance. Ah, gode Gud, be strong. Det er så bra den låta. Husker jo når du var med Eurovision Men, det var Mira Craig som skrev den, ja, og lagde melodien, og de to var sånn tospannet, og de hadde en nydelig rosa, ja, liten silkekjole. Det var helt fantastisk. There is always someone out there who'll be there. Og så er det true, det er sånn der. True, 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 sånn synger hun på scenen. Ja, ja, faktisk. Du lurte på hvem som var med Hver gang vi møtes i år. Jeg kan jo si det, det er ikke Jostein Gaarder som du trodde, som er forfatter. Det er Elisabeth Andresen, Trine Rein, Maria Haugaas Mittet, Sol Halo, Tom Mathisen, Lars Bremnes og Petter Katastrofe. Jeg tror konklusjonen er, vi gleder oss til Hver gang vi møtes, og skikkelig kult å se en litt da eksklusiv førpremiere av det som kommer i januar.